detaljer som blir litt borte når man lager noe nytt og føyer det inn i en husrekke. Et interessant eksempel for meg her Singapore. Dette er det bildet som folk i Singapore sender til tante i Amerika. Det er de kjempemessige store husene, men det er jo ikke der byens liv er. Det er her nede, i 3 meters høyde, at du har alle kaféene, at alle menneskene er. De er ikke oppe i de blokkene. Og dette, Bernt, dette er da fra ditt elskede Bjørvika, hvor altså utbyggere ikke har skjønt at det må være forskjell på det som er 14. etasje og det som er første. Bjørvika i Oslo består, og Barcode består stort sett av 14. etasjes glassbokser som dundrer rett i bakken, og hvor det ikke skjer noe annet i første etasje enn lenger opp. De har altså ikke skjønt denne danske lærdommen som sier den gode by har myke kanter. I den gode by er det mange dører, mange vinduer, det skjer mye. Bankene ligger innover, ikke langs med. Du kan altså ikke ha KLP og PVC og alle mulige sånne ting med overvåkningskameraer på fasaden. Dette lager ingen god by. Folk vil ikke være her, de har ikke noe der å gjøre, for å si det sånn. Det er denne, dette er idealet om det gode by. Altså det som skjer der nede på bakkeplan, i øyehøyde, og hvor det er guden som ligger i detaljene, for å si det sånn. Og det har dere skjønt, i hvert fall tidligere, i Grimstad. Vi får håpe at dere skjønner det nå som dere skal bygge ut her ute i havna også, at det er noen detaljer, det er noen kvaliteter nede i dette området som er viktig å ta vare på, hvor man beskytter folk mot været, de har noe å se på, det skjer noen ting hele veien, det er ikke lange, glatte bank- eller konsulentfasader for amerikanske revisjonsfirmaer. Vi har gjort alt for mye av dette, sånn som her i Harstad, bygget vegger som er helt uten begivenheter, uten noe å se på. Vi har alt for mange detaljer som dette, og det er helt unødvendig å gjøre sånn som i Gjøvik, dette gatehjørnet her, hvor det er forskjellige materialer og forskjellig slumsethet som konkurrerer opp oppmerksomheten. Det er mye lettere, og det er ganske enkelt å gjøre det med en liten anstrøk av kjærlighet til detaljen og respekt for menneskene, sånn som er i Bergen, hvor det er et... Hvor fortauet snur, så lager man en liten krusedull for å vise en respekt for de som går der og for byens kvaliteter. Og da skal man ikke gjøre slik som dette. Dette kan være nesten hvilket som helst norsk by, hvor man liksom har informasjon, og så gidder man ikke engang å rydde opp. Altså, dette er nybyggers samfunnets elendighet. Dette finner dere ikke i fattige samfunn som Hellas. Der rydder folk opp i det offentlige rom. Det er ingen som vil godta at det så ut slik som dette, og drift. Men altså, politikere synes ikke drift er så innmari morsomt. Det er mye morsommere å bygge nytt og klippe rød bånd og sånn, enn å drive og rydde opp og da vare på og foredle, sånn som dette. Jeg har ikke noe fasit på dette, men konklusjonen på dette punktet er jo først og fremst at fasiten er viljen til kvalitet, ambisjon om kvalitet. Og dette må dere diskutere. Altså, man skal ikke bli enige om stygt og pent, men man må diskutere det som bust og fyker. Det tror jeg er helt, helt vesentlig. Og vi må velge den dimensjonerende faktor, den dimensjonerende enhet i en by, og det er et lite menneske. Og menneskene i dag er ikke noe særlig større enn det de var for 100 år siden, eller 500 år siden, i renessansens Italia. Det er det samme menneske, med de samme øynene, de samme ørene, de samme sanseapparatet som vi skal bygge for i dag, selv om vi har mer penger og bygger større kontorer. Så har vi et tema som ordføreren var inne på, og det er handel. Handel er viktig for byrommets bruk. Jeg tror det er helt nødvendig å si at handel er en forutsetning for at du har levedyktige byer. Og byen er mer enn handel. Det var en ulykke med de idealene vi fikk fra Amerika fra midten av 50-årene, hvor de flyttet handel ut av byene, ut i motorveikryssene, for det var der varene kom inn, og det var dit de hadde eksportert befolkningen ut i biler. Derfor har vi fått denne visjonen i Norge. Dette er en annonse for kjøpesenteret Kvadrat i Sandnes. En hel by, står det. Det er selvfølgelig forbannet løgn. Dette er ikke en hel by, dette er en handlemaskin. Det er en som har skjønt at dette ikke er en by, og det er han som bor der. Mens de andre tror altså at dette er en by, og det er det altså ikke. Og dere ser det når ordføreren snakket om både Sørlandsparken og Stoa i Arendal. Som eksempel på dette og på den elendigheten de får, for eksempel her i Elverum, hvor man putter handel inn i en sånn klyse som legges rett utenfor Storgata og som ødelegger byen. Da er det viktigere å si, og som Anton som var inne på, at det er nødvendig å koble denne handelen til byen. Eksterne sentre ødelegger bysentrum.
bysenteret er for viktig, har for mange viktige funksjoner til at vi kan tillate at det blir ødelagt. Det er viktig å si nei, kommunene har mulighet til det. Det kan ikke bare stole på at fylkesmannen gjør det etter Miljøverndepartementets nye regler. Dere kan faktisk si nei og ikke la dere lure av argumentene om handelslekkasje til nabokommunen. Og da er det viktig igjen å si at det er noe annet. Altså i byen så driver man ikke med handel, i byen driver man med shopping. Og når mine døttere går på Bogstadveien, så går de på shopping, og de kommer stort sett hjem uten å ha kjøpt noe. Men der shopping er altså en kulturell, en sosial, vel så mye som en økonomisk aktivitet. Altså når jeg handler, når jeg går på butikken med en lapp i lomma, står det en kneip og to ruller med dopapir, da handler jeg. Mens shopping, det er å kjenne på ting, det er å se ting, det er å møte noen, det er det de gjør i byen. Det kan du ikke gjøre på samme måte i handelssenteret. Fordi shopping handler om lidenskap, og kvalitet kan vekke sterke følelser, som det står i denne annonsen for noen butikker i sentrum av Oslo. Så når ordføreren sa at handelen vi må knyttes til andre opplevelser, så er det helt riktig, og det er helt nødvendig hvis vi tror på byenes funksjon. Hvis vi tror vi har behov for byer, så må vi faktisk ta dette på alvor. Det sjette er at trafikk kan ødelegge byrommets tilgjengelighet, eller brukbarhet. Vi var veldig redd for bilene tidligere. Automobiler kommer, som det står her på denne gamle tegningen. Det var full skrekk og advarsel. Den kveler, trafikken kveler nå flere og flere byer, fordi vi lar den uhemmet komme til. Og norske tettsteder ser ut etter hvert, sånn som Seljord, eller Oppdal. Dette er et bilde av sentrum av Oppdal. Det er ikke rare greiene. Det virker som det er bare Statens vegvesen som har vært den eneste planleggingsinstans i den kommunen. Dette er et sted, jeg har glemt hvor det er, jeg er ikke helt sikker på hvor det er, men det er jo helt umulig å se hvor i Norge dette er. Det er mulig det er i utkanten av Holmstrand, det er ikke helt sikker på. Men det er altså store utflytende asfaltflater og butikker som store uformelige bokser og noen bensinstasjoner og sånn. Det er slik man da definerer sentrum. Og vi er til og med så dumme i Norge at vi tar motorveiestetikken og flytter den rett inn i byen, sånn som vi har gjort her i Grimstad. Dette er en motorveiestetikk som er laget for å oppleve eller oppfatte bensinstasjonen i 100 km i timen. Og jeg tror ikke det er noen som kjører den der gata bortover her i 100 km som trenger det store skiltet for å si at her er det en bensinstasjon. Altså den butikken der kan oppleves i 5 km i timen eller 30 km i timen. Hvorfor da akseptere denne formen for arkitektur, grafisk arkitektur, midt inne i et bysentrum? Det er helt unødvendig, selv om bensinselskapet sier at ja, men det er sånn vi gjør det. Og det kan altså gjøres på andre måter. Ta bare noen få eksempler. Lillehammer, Storgata fra Kristiania til Nidaros, som i 60- og 70-årene så sånn ut. Så kom OL, og da så den plutselig sånn ut. Da tok man vekk alle de bilene. Og det er fortsatt slik i Storgata i Lillehammer. Det er en hyggelig gate, det er blitt et sted å være. Ikke bare for biler på gjennomfart, men faktisk så er folk der, de bor i den gata. Hvis dere husker Rådhusplassen, det er ikke så mange år siden Rådhusplassen så sånn ut. Og det var altså dobbelt så mye, det var like mange biler den andre veien, på venstre side av bildet. Og med sånne motorveigalger på tvers over. Og nå er den blitt sånn. Og vi trenger Rådhusplassen, enten det er Mela-festivalen, hvor det sist helg var 350 000 mennesker, eller det er Rosetog, eller hva det nå er, eller det bare er et representativt torg foran byens rådhus, så trenger vi dette, og vi kan gjøre det slik hvis vi vil. Et par utenlandske eksempel, New Road i Brighton, før man gjorde noe, og så ble det slik. Det er klart, dette kan man gjøre i byer, hvis man tar seg sammen. Eller Times Square, for å ta det mest travle punktet i verden omtrent, som var et fantastisk overbrukt sted for trafikken, så tok man bort bilene, og så ser det plutselig slik ut. Og det er klart, folk elsker det, det går an å gjøre det, og byen dør ikke av det. Eller en liten svensk by, hvor gata til venstre så ut slik, og så åpnet man fasaden, så gjorde man noe med det, så flyttet man ut, og så ble det en helt annen gate med meget enkle grep. Dette kan man også gjøre i Norge. Det ble gjort i Bjørvika i operan. Det lå ikke i programmet. Da konkurransen ble utlyst om ny operaballett, så sto det ingenting om at her skal vi ha et tak som det går an å gå på. Det var noe arkitekten fant på. Det var en ren arkitektonisk gave til byen. Som ikke har noe med hverken opera eller ballett å gjøre. Det var dette, og det er blitt kanskje det mest populære offentlige byrom i Norge, oppå operan. Altså som en ren foræring fra arkitektene Snøhetta.
til byens og nasjonens befolkning. Det blir litt vanskeligere i Bjørvika, dronning Efemias gate, som da kanskje blir litt mer livlig, men ikke veldig mye mer livlig enn den avenyen som de viste i Sørlandsparken. Og hvor dronning Efemias gate er et eksempel på sektorplanleggingens elendighet. Hvordan planla man dronning Efemias gate? Jo, man spurte alle etatene hva de trenger, og så sa de at trikken, de skal ha en trikketrasse, og så skal bussen ha en egen trasse, for den kan ikke gå sammen med trikken, og så skal bilene ha en fil, og så skal syklisten ha en fil, og så skal fotgjengerne ha en fil. Og så måtte alt dette ganges med to, fordi de skal i begge retninger, og så legger man sammen, så blir de 44 meter. 44,5 meter, og det er vel dobbelt så bredt som enhver... Altså selv katter er interessert i det jeg snakker om. Så han har altså fått en gate som er minst dobbelt så bred som det man har behov for, og så sier da trikkefolk at ja, men folk kan ikke, skal jo ikke kunne krysse denne gaten, for det er jo farlig. Så de setter opp gjerder hele veien, og så er det bare noe av og til, så er det en liten fotgjengerovergang. Dette skal liksom være en bygate. Men dette er sektorplanleggingen. Det er fordi det er ikke noe kontor, hverken i staten eller i kommunen, som har helhet som mandat. Det er sektorinteressene, det er veivesenet, det er trikkevesenet, det er bussvesenet, det er sykkelvesenet. Og så er det ingen som spør, ja, men er denne summen god? Går det opp? Blir det bymessig? Og det blir det selvfølgelig ikke. Det er ikke slik man kan bygge byer. Da blir byer omtrent sånn som her i Dubai, som sikkert er en stor prestisjegreie, men altså dette er en form for byrom som vi i hvert fall ikke ønsker, tror jeg, i en norsk by. Trafikken kan ødelegge mer enn den kan bidra til. Byrommets pleie er en samspillarena, skal det stå her. Det er en erfaring, ordføreren var inne på det, det er en erfaring vi har i norske byer, at skal vi gjøre noe, for eksempel bygge om Stortorget i Oslo, så må kommunen gå sammen med noen. De må gå sammen med de som eier og de som driver. De må gå sammen med forhandlerne. De må gå sammen med Nordea Bank. De må gå sammen med de som driver klesbutikker og sånn. Og så må de spleise på dette og gjøre det sammen. Det er ingen grunn til at en kommune skal betale for dette som en ren gave alene, som en ren gave til alle de som da får en øket omsetning fordi det er så hyggelig utenfor butikken deres. På den måten er Drammen blitt selve utstillingsvinduet i norsk byutvikling, fordi det er Drammen kommune og handelsstanden, byen vår Drammen, som sammen med fylkeskommunen og staten gikk sammen og sa vi må gjøre noe med Drammen, fordi Drammen sentrum blir nå tatt knekken på av kjøpesenteret på Liertoppen og i Krokstadelva. Altså vi må skjerpe oss, vi må gjøre noe, vi må bygge en bro, og den broen skal koste 15 millioner kroner mer enn den behøver å koste, fordi den må være flott. Fordi den må si noe om betydningen av å krysse fra den ene siden til den andre. Vi skal bygge en høyskole, vi skal bygge et offentlig bibliotek, som også, byens bibliotek, som også er høyskolens bibliotek. Vi skal koble dette sammen. Vi skal lage noe langs med Drammenselva, som viser at dette er en by med ambisjoner. Og Drammen er vel nå den raskest voksende by i Norge, fordi dette virker. Men det er altså det forutsetter et forpliktende samarbeid mellom offentlige myndigheter og de som driver med det. Og da handler det om at flest mulig må være med på å få farskapet til dette barnet som skapes. For eksempel nå, tror jeg, i Grimsen. Det må være minst tre, her er det tre, som klipper det røde båndet, og det er en dame bak, hun var med på et eller annet hun også, selv om hun ikke har fått utdelt saks.